Hvis noen nå sitter hjemme og lurer på om de har symptomer på korona, eller lurer på eller om de kan ha vært i kontakt med noen som de tror har korona, eller har en sterk mistanke om at de kan være smittet, hva skal de gjøre da, Tor Halvor? Ja, da ønsker vi at de ringer til oss. Ringer til legekontoret eller legevakta. Og vi ønsker jo i prinsipp å teste alle som, der det kan være mistanke om at de er smittet av koronavirus. Og dette kan jo bli ganske mange å teste, men testingen er viktig. Så sant det er en viss sannsynlighet for det, så tester vi dem. Men aller viktigst, ring legekontoret eller legevakta. Ja, da vil de være med å ta avgjørelsen om det er nødvendig å teste eller ikke. Ja, og i de fleste tilfellene så vil vi prøve å teste. Er det noe et snev av tvil, så tester vi også. Ja.